uforståelig, men det noe annet å spurte selvfølgelig etter 20 kilometer kontra etter 6 runder på banen. Det vet jo du også alt om, Sindre. Ja, altså, Lubaler seiler opp som en ganske sterk favoritt til å vinne dette løpet her, når han med når det nærmer seg. Og jo nærmere han kommer mål, jo større favoritt Lubaler, og vi har jo sett gater, altså baneløpere som setter veldig gode tider på halvmaraton, og ja, på Jakob Kiplimo da, som verdensrekordholder på halvmaraton, vel først og fremst, kan vi si, baneløper og en veldig god 5000 meter løper også, så det har en veldig klar sammenheng, og de har også evnen da, til å kunne avgjøre sånne typer løp som det kanskje litt bedre egenskaper i forhold til de som løper maraton og enda mer gateløpsspesifikk trening. Jeg stirrer etter Serei Kobra med Sengu Selma lengst bak i bildet, altså hadde jevn fart til 59-29 når han passerte der, men var litt på defensiven, har fortsatt en mulighet til å sette norsk rekord. Det blir, måtte nok vært i teltgruppa her, tror jeg, hvis det skulle blitt europeisk rekord. Men allikevel et kanonløp på gang av Serei Kobra med Sengi kan bli andre nordmann gjennom tidene under en time. Ja, hvor mange vi her nå? Vi har en 8 mann i front, 3-4 som bytter på å dra. Vi har 4 kilometer igjen på denne farten, rundt 11 minutter løpstid igjen. Så får vi se litt hvordan de skal gjøre det her. Han valgte lenge, og kanskje den her som størst favoritt på papiret, den med mest rutine. Men det noe å bli kvitt i baneløperen som han lubal. Det ser vanskelig ut. Guttene ser jo på klokka. De har ganske god kontroll på hvordan fart de springer på. Og det at de nå er flere i bredden tyder jo på at farten har dalt litt. Løper nordover på Strandboulevarden og herreteten, mens kvinneteten som kun består av Tsigie Gebrselama bak haren ligger halvannen kilometer lenge bak, og det virker som hun jobber nå. Det virker som på haren, som han venter litt mer på løperen bak seg enn han gjorde en periode. Ja, gir noen få meter og har gått opp par sekunder på kilometeren her nå. Gebrselama, men allikevel en bra tid, kan fortsatt snike seg under 1.05 og komme inn blant de beste halvmaratontidene gjennom alle tider også, så absolutt ikke avgjort, kan få litt ekstra gi da, siste 4-5 kilometerne hvis man har krefter. Vi skal vente etter hvert også på tiden til Maridal, beste norske kvinne etter det vi vet så langt, skal passere om under 2 minutter da, på 15 kilometer. Det er veldig lett å finne i steget rundt 10 kilometer Gebrselama. Står litt lenger i det nå, som dere ser. Litt kortere kontakt hit. Klarer ikke å sprette like fort videre i det hun lander på asfalten. Så snakket vi litt om fra Birkene da, som passerte 30.04. Han har slått av et halvt minutt på farten på den neste femmeren. Nå ligger han til 64.28. Kan bli fort en tid. Han kan fort havne med dameteten der. På tampen her ligger bare rett foran dameteten, så kanskje han kommer i bildet i løpet av de neste kilometer. Så ser vi at herreteten da, som lå litt grann bak skjema til europeisk rekord, ligger nå akkurat på skjema til europeisk rekord på passering 18 kilometer, så en liten fartsøkning, kan du si, ikke kjempekraftig, men litt fartsøkning har det vært i herreteten, og kan fortvekk bli en vinnertid på under 59 minutter hvis de drar på mot slutten her. Rundt 100 000 norske kroner i første premie her, og for disse så handler det nok om å løpe under 59 minutter, og ikke under den europeiske rekorden som vi snakker om, men å få se 58-59. Oi, så har vi et fall bak i gruppa. Han går rett i bakken der. Det var ikke lett å se hvem det var, men det er jo et håpløst tidspunkt å falle så tøft. Det er nesten umulig å komme seg tilbake. Var det flere som ble forstyrret der også? Jeg ser også ut som det var en annen kenianer her som ble litt hindret, i hvert fall måtte gi noen meter, om det var på grunn av fall, eller om det var for at han rett og slett er litt kjørt. Vanskelig å se hva som skjedde, men overraskende få da, som ble påvirket av det ulet der. Ja, se det bakerst der, Lubalu, som har en av verdens raskeste menn på 3000 meter her, fortsatt her fremme, kommer ut og setter soleklar personlig rekord på halvmaraton, og det gir oss en tanke om hvor fort kunne Jakob Ingebrigtsen ha løpt hvis han hadde løpt dette her. Han er jo en mann som har god kontroll på Lubalu på banen. Ja, han hadde i hvert fall ikke sluppet denne gruppa her, det kan jeg
sikkert også spørs det hvor mye man har å kjøre med når det en kilometer igjen, men vi vet jo at Jakob prioriterer terskeltrening veldig høyt, og dette her jo som sagt en øvelse I å ha høyest mulig terskelfart, og litt muskulær belastning, altså det å kunne stå imot på asfalt I 20 kilometer, måtte han kanskje øvde litt rann på, men med nye sko som såpass soft og bra, så tror jeg det skulle gått helt fint for Jakob. Så en gang I fremtiden, han vel ikke, har vel ikke utelukket det å løpe gateløp, eller Jakob Ingebrigtsen en eller annen gang om noen år. Nei, han ikke foreløpig interessert I å løpe for mye gate. Det skal jo være VM I gateløpet neste år blant annet. Det 5 kilometer og 1 mile. Det går vel I Polen. Det vel rundt I tider han skal gifte seg, så det spørs om han på bryllupsreise. Men at han kan løpe 58 minutter allerede nå på halvmaraton, det tror jeg nok. Ja, Riga neste høst det VM på Riga. Gateløp, så får vi se hvem som stiller opp det et år til, og en ny sesong med et VM og sånt. Men trenden I front der jo at når han Lubalo går opp og drar, synes det ser ut som han både har høyest frekvens og han som står best. Når han opp og drar, da blir det færre folk I front. Maridal har passert 15 kilometer, brukt 17.27 på sine siste 5 kilometer. Så det går litt saktere, men fortsatt veldig bra, ligger han til 73.03 I sluttid. Så vi også at de akkurat på skjema til det som ville vært europeisk rekord. Nå gjelder ikke det for noen av disse utøverne som I front her, da de representerer afrikanske land, Sør-Sudan, Etiopia og Kenya. Men hvis Rai da hadde vært I denne gruppa her, så hadde den vært på sekunde skjema til en europeisk rekord. Fått det litt tungt, ser Rai. Vi vet ikke helt hvor langt bak han nå, men får vel etter hvert opp noen passeringstider på 20 kilometer. Kilometer. Sist han passerte så var vi han vel på skuddhold til norsk rekord. Vi får se da om han har klart å mobilisere litt på slutten der og slapp litt før han absolutt måtte. Det kritisk for Serai og norsk rekord. Ja, han hadde 56.59 på passering 20 kilometer da han løp 60.07 I fjor. Da hadde han det tøft på slutten. Vi vil vel gjerne ha han... Jeg tror han må minst ha 56.50. Det på en måte litt grensa her hvis han skal sette norsk rekord. Ja. Og ha en god avslutning på det. Han har funnet seg I gruppe 2 nå med Antades Abraham. Han sveitseren som 40 år og løp 2.06 som sveitsisk rekord på maraton. De to ligger I lag her bak, så vi håper de kan hjelpe hverandre. Det ville vært stort for Antades også å komme under. Persen hans på halv 1 time og 42 sekunder, så det å komme seg under en time stor barriere for mange. Søyland Dale ligger han til løpet 74.48. Nå går det til her I front. Ja. Det springes for seieren her nå også. Ja, nå går det til. Det bare halvannen kilometer igjen å løpe når det smelles til. Ja, det blir en luke der også. De klarer ikke helt å følge. Straks før 20 kilometer. Både han og Lubalo, han var lengst slett. Det Misa Ganav som har dratt? Ja, som drar fra her. Nå går det fort, altså. Her snakker vi om å ta 5 sekunder på 2.50-2.45 fart. Han sikkert ned mot 2.40 fart han I front her nå, altså. Fikk så mange meter så fort. Det går fort. Han voldsom sprekk. Men Gesha. Opp til 20 kilometer her nå. 56 blank. 3-4 sekunder ned, ja. Lubalo ser også kjørt ut da. Ja, og de er der på 56.5. Jeg skal straks få opp de offisielle tiden også. Forhåpentligvis. Veldig fart her, men det jo fare med å gå for hardt over 100 meter også. Ja. At man kan få det, og så kommer de andre snikende sakte tilbake, og vi ser jo hovedfavoritt på forhånd, Vallegegen, som har løpt 58.40 I sitt liv I vinter. Han I oransje bak der, han som fører han I jakten. Han tar ansvar bak der, og litt mer rutinert utøver som kanskje tar dette her litt mer progressivt. Jeg har selv vært I København, ja. Siste kilometer jo 1000 meter rett frem, der du bare ser målseilet langt, langt foran deg. Og litt som vi fikk innspurten på maraton I EM, når han Rikard Ringer hentet inn de andre, så kan vi få et langt, langt spurtoppgjør. Ja, Lubalo med Vallegegen. Kipke Moi
är där mens mannen I front och har pers på 59.48 kommer att sätta en soleklar personrekord. Han svinger in genom de sista svingarna nu och kommer att se målseilen nästan en kilometer föran sig. Det är I alla fall 700-800 meter upp där. Har fått en lycka då på 5-6 sekunder och så är det lite förändringar I vem som ska ta drarrollen bak där men de har I alla fall fått en rygg de kan sikte sig in på. Små, men Gesha må bare sette fokuset på målseilet, jobbe seg innover der, har ikke så mye erfaring I denne situasjonen her, jo tidligere juniorverdensmester I terrengløp, og det vel det han har vunnet av store løp. Jeg har fått den offisielle tiden, det henger litt tidtagssystemet på Serej Kobrom Mesengi, som jeg veldig interessert I, mens det løpes for seieren her fremme. Avala Gegen reiser litt fra der Lubalu, banestjernen han slipper litt. Vi ser ikke noe til Serej helt bakers på oppløpet her enda. Og Avala Gegen har en liten mulighet, selv om dette bildet lyver litt. Det fortsatt noen sekunder fra Mengesha, som har cirka 400 meter igjen her nå. Ser vel at det Abraham bak der. Serej. Der kommer Serej og titter ned på egen klokke og lurer på hvordan dette skal gå. Serej Kobrom Mesengi som passerte på 56.52. Det helt på håret om det kan gå med tanke på norsk rekord. Han kan løpe under en time her I hvert fall. Serej Kobrom Mesengi når Mengesha dundrer opp mot seier. Milkesa Mengesha fra Etiopia, en 22-åring som litt overraskende stikker fram. Har 100 meter igjen I dette blikk. Han så sprek at han klarer ikke å ta han igjen Valle Gegen bak der. Det blir seier. God blir det også under 59. Det ser sånn ut. Det var voldsomt det rykket hans. Han hadde mye å kjøre med. Og det selvfølgelig strålende for han at det står 58 på klokka. Cirka 58. 57 eneste mann under 59 her. Valle Gegen 2. Og så blir det kenianske Kipkemboi som blir 3. Og så må vi få opp kamera, for det ruller mot avgjørende tider. Minner om 59.48, den norske rekorden til Sondre Norstad Måne kommer til å bli det nest beste løpet I norsk historie dette her. Men når kommer Serej Kobrom Mesengi opp på oppløpet? Vi tikker opp mot 59,5 minutt. Ja, 20 sekunder på seg. Dette blir på sekundene om man klarer å komme seg under 59,48 den norske rekorden til Sondre Norstad Moen. 10 sekunder, vær så snill da, kjære produser, løft det der. Det mer interessant med de som løper enn de som sitter og ser på. 45, 46, 47, 48, vær så snill. Ja, dette dessverre ikke noe vi rår over. Ja, Tadesse Abraham kommer under en time. Der han. Åh, ble det 60-0-0? Eller ble det 59-59? Det det store spørsmålet her. Ja, det så som det ble 59-59, I hvert fall med mine øyne. Prøvde jeg å legge godvilje til, men bak norsk rekord var det I hvert fall. Men rundt en time, det kan vi si det var. Dayton Ritz, den store amerikanske løperen, han måtte jo legge opp med 60.00 som pers. Det samme gjelder vel Hawkins som vi har med dette løpet, som også har 60.00 som pers. Har han 59.59? Det blir altså ikke norsk rekord, eller det 60.00 på Serej Kobrom Mesengi? Nå får vi en ærlig match her om dameseieren, og det ser ut som om vi henter han. Tadesse Abraham, beste europeer på 59.53. Teshoma kommer tilbake, var det vi så at det har gått tyngre nå fra Gebrselama. Trond Serej offisielt fikk 60.01. 60.01. Det en litt sur tid. Ja, kommer dessverre det samme opp på min telefon. Ny pers med 6 sekunder, men to sekunder unna, være unna en time. Og 13 sekunder bak den norske rekorden, 48 sekunder bak den europeiske rekorden. Men selvfølgelig et klasseløp. Det var litt stang ut på en god dag. Ja, det var jo, alt lå jo til rette for at Serej kunne løpe til europeisk rekord I dag. Følte så å si skjema optimalt løpsopplegg til det. Også en rask avslutning hvor han hadde hatt mange rygger å henge på, men en liten utladning etter EM, fort gjort å bli litt småforkjøla, og så skal man skru om, og så kan man gjøre litt annet på treninga, så synes jeg Serej har gjort en god innsats her, så tett på 10.000 meter I EM. Ja, og det er en kjempegod tid. Det vanskelig å løpe halvmaraton under en time når du så nær som det I dag. Så det rett og slett klasseløpere som har løpt rundt I tiden I lang tid tilbake også. Så dette veldig bra.
Mini Dama her i vinneren av 60-01, så kan jo dette her ikke være den siste halvmaratonen til, til Sarai. Jeg rimelig sikker på at han veldig hissig på å komme seg under 60-minutters merke også. Jeg skal også si at det alvorlig sykdom I hans litt nærmere krets borte I Stavanger-området, som også har påvirket han de siste dagene. Jeg tror ikke skal si noe mer om det, så han har gjort et godt, godt løp. Men det klart, han var ivrig og så ned på klokka. Han skjønte hva det sto om han også bak der. Det kommer flere muligheter for Serai. 62-45 plasserer Teshome da, som har en personlig rekord oppe på 67-tallet. 67-55 før dette her. Verdensrekorden for dame går ut akkurat nå. Det sier litt om hvor vild den rekorden her til å gi det Vi snakker om her ikke helt I verdenskoppen, men over en kilometer etter. Det sies at Gide da har jo 59 sekunder bedre tid enn nest beste mann på nest beste kvinne på resultatlista også I en klasse for seg Gide. Det har vært litt vekslinger. 5 sekunder da bak Gebrselama og hun på defensiven. Vi pratet jo litt om løpsoppleggeren, han ser jeg måtte ned 30 sekunder på fra 15 til 20 kilometer også, så det viser seg nok en gang til og med på halvmaraton at det langt til mål, og fra 15 kilometer og inn så må du være trent for distansen. Du så han Lubalo, han var ekstremt pigg her I 45 minutter, og så det siste kvarteret der det virkelig bit. Går inn mot den siste svingen nå, et stykke igjen, så en stund ut som vi skulle få en tid... Gått nede på 64-tallet, det får vi ikke. Farten har falt ganske så mye for teten. Vi skal også se inn på oppløpet nå, hvis vi får se noen bilder, om vi kan se fra Birkene, så ligger han til å løpe 65-00 cirka. Det 50 sekunder til, men vi fokuserer forfølgelig på dameteten bak her. Det vel en gulart drakt som kommer der, det Akerli som kommer. Ja, det ser sånn ut, ja. Ja, Akerli. Nok en bergenser som springer bra. De tar jo igjen dametetten her også, så får vi se hvor fort. Der kommer en håndløklig fra Strindheim bak der. Enda en gang at Bugula løper bak der igjen. Jeg klarer ikke å se hvem det på navnet, men bra innsats her av norske gutta. Tore Akerli har lyst til å slå beste dame her, men ligger litt rann bak. Løper sammen med Jensen fra Danmark. Det spurtes for tider over hele linja her nå. Oppløpet kommer til å bli fullt. Det altså 25 000 løpere I København nå. Det har tørket opp på asfalten. Blitt stadig bedre vær. En strålende dag for løping. Og så dirigeres hun over til andre siden av Teshome. Må skilles fra kvinne. Det vel rett over 1.06 her som estimert fart på guttene. Så det Akerli rundt 66-15, så... De damene har også fått etter å åpne hardt, så går det også tyngre siste delen her, men I tid rett over 66 minutter det som estimert nå. Ja, og løperekorden gikk ikke, lå lenge an til å bli ny løperekord, 65-15. Det også til Somme titter ned, og ligger han til å løpe rundt 1.06, vil veldig gjerne se 1.05-tallet, det spørs om det går, for det 21-kilometer-skiltet, det står ved fotgjengerovergangen, og da det fortsatt 97,5 meter igjen, så det blir litt over 1.06 I vinnertid for kvinnene denne gangen, men det jo en kanontid å si litt om denne løypa her I København. Det ble løpt steinhardt fra start hos kvinnene, og de aller fleste fikk det. Den som tålte det best var altså... Det denne kvinnen til Sjåme som vinner på rundt 61.06.12. Ja, det jo en tid fortsatt topp 50 gjennom alle tider det på Kukko til Sjåme her. Så et bra løp på en halvmaraton selv om det ikke ble løyprekord og noen andre rekorder. Så ser vi at herrevinnertiden blitt justert til litt sure 59.00. Det så ut til å være 2-3 sekunder under, men sånn det gjerne. Gebrselama har fått tøffe siste 2 kilometer her, så blir Messfin nummer 3 etter alt å dømme. Det har vært utrolig spennende å ha Caroline Verkelig Røvdal her I sin beste form. Altså, vi så her nå 66-13, det vel 3.09 I snitt. Altså. Skulle tro Caroline på sitt beste, hun ned mot de her tiden også.
Ja, det tror jeg absolutt hun kan gjøre 66-tallet. Hun vurderte faktisk å løpe her, men ryggen som skapte problemer I EM.